Vi skal nå lære oss litt om parallelle linjer. To rette linjer er parallelle hvis de er like langt fra hverandre, alle steder langs linjene. Det betyr også at linjene hverken nærmer seg hverandre eller fjerner seg fra hverandre. Så de vil aldri krysses. Vi har to linjer M og N her. De har lik avstand fra hverandre uansett hvor man er på linja. Uansett om de er uendelig lange, så vil de være like langt fra hverandre. Vi skriver at linjene her da, M og N, er parallelle på følgende måte. Vi har M, så har vi to streker, og N. Så de to strekene på midten her angir at linje M og N er parallelle. De tegnene her, de får vi ved å bruke tasten ved siden av ett-tallet på tastaturet, til venstre for ett-tallet. Her skal vi konstruere en parallell til linje her, L, som skal ligge i avstand 5 cm. Så vi skal konstruere en linje her oppe som ligger i nøyaktig 5 cm avstand fra linje L. For å gjøre det, så kan vi konstruere en normal her. Vi bare tar et punkt på linja og lager en normal. Trekke en linje opp gjennom den. Der, da har vi en normal. Så kan vi lage en normal til. Sett bare et tilfeldig strekk, så vi får et punkt å lage normalen fra. Det er ingenting å si om vi bruker ulike størrelser på buene. Der, da har vi to normaler. Det vi skal gjøre, vi skal ha en parallell linje som har avstand 5 cm. Da må vi bruke linjalen her og sette opp 5 cm. Da setter vi den der nede. Setter vi passerfristen på 0 cm. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så vi skal ha den bort dit. Der har vi den på 5 cm. Da setter jeg passerfristen i skjæringspunktet mellom normalen og linja. Og markerer da 5 cm oppover. Det gjør jeg i den andre normalen også. Og markerer 5 cm oppover. Begge de to punktene her da ligger nøyaktig 5 cm fra linje her nede. Så når jeg da trekker en linje gjennom punktet der og punktet her, så vil vi få en parallell til linje L. Skal vi se. Vi kan også klare oss med bare en normal, og sette av 5 cm oppover på den normalen. Måler opp 5 cm på passeren. Vi setter av 5 cm oppover der. Og så setter vi av bare den samme avstand bortover linje her. Så flytter vi passerspissen opp til kryssingspunktet mellom normalen og 5 cm buen vi har her. Og lager
en sirkelbue. Da har vi nøyaktig samme avstand fra punktet her oppe og bort til sirkelbuen der, som vi har fra punktet her nede på linja mellom normalen og linja, bort til punktet her. Så det vi trenger å gjøre da, det er rett og slett bare å sette av samme høyden her nå, som vi hadde på normalen her, 5 cm opp. Så når vi setter passerspissen i punktet der, og tegner et kryss der, så vil det punktet der være nøyaktig like høyt. Altså den vil lage en parallell når vi trekker en linje mellom der. Det var en annen måte å lage en parallell linje på. Så skal vi konstruere en parallell til en linje gjennom et gitt punkt utenfor linja. Punktet kan ligge på begge sider av linja. Her har jeg valgt å tegne den over linja. For å lage en parallell her nå, så er vi nødt til å lage en normal fra punktet og ned på linja. Å lage en normal fra et punkt og ned på en linje, det har vi gjort før, og da setter vi passerspissen i punktet. Vi lager en bue, sirkelbue, som skjærer linja på 2 plasser. Flyttes passerspissen til det ene skjæringspunktet. Lage en bue på motsatt side av linja i forhold til punktet. Andre sirkelbuen, kryssingspunktet. Da har vi laget en normal. Trekker linja. For å lage en parallell så trenger vi en normal til på den metoden her. Da setter vi bare av et punkt, et eller annet sted på linje her. Og vi konstruerer en normal, eller en 90 grader. Normal og 90 grader er det samme. Sånn. Nå må vi passe på å ha samme passeråpning når vi lager det krysset her. Der, og så tegner vi inn linja. Sånn, nå vet vi jo avstand fra linja opp til punktet, så vi må bare finne det med å bruke passeren. Så vi kan sette av på den normalen vi akkurat konstruerte. Skal vi se, da justerer vi passerlinjen til å treffe punktet P der. Flytter passerspissen bort, og sette av den avstand. Så da er avstanden fra linje her opp til punktet P, og opp til det punktet vi akkurat lagde, like lang. Så hvis vi trekker en linje gjennom her da, så vil vi få en parallell til linje L. Det her kan vi gjøre på en litt enklere måte også. Vi tar sett av avstand fra linja opp til punktet. Markerer den på linja. Vi tar fra punktet og ut mot høyre. Bare lage en sirkelbue. Pass på samme passeråpning nå. Sånn at vi har avstand fra linja opp til punktet. Og sette det på det nye punktet vi lagde her. Så da, linja som vi trekker her da, vil være parallell til linje L. Fordi avstanden herfra og opp til kryssningen her er akkurat det samme som avstanden fra normalen opp til punktet fra linja. Nå skal vi lage en parallell til et linjestykke gjennom et punkt utenfor linja. Et linjestykke er en bestemt del av en linje.
Så AB det er en bestemt del av hele linja L, og da kaller vi det stykket her for et linjestykke. En trekant er jo delt opp i 3 linjestykker. Du har AB, BC og AC. Det første vi gjør her, det er å finne avstand AB på passeren. Det setter vi av fra punktet P. Lager vi en sirkelbue her ute. Så vi trenger avstand fra AB, og vi trenger avstand fra AP. Vi bruker passeren til å finne avstand AP. Og avstand AP setter vi av fra B og opp mot sirkelbuen vi lagde i stad. Så det punktet vi får her da vil være nøyaktig i samme avstand som A har opp til P. Og som B har da opp til punktet her oppe. Så det linja vi tegner bortover her da, den må være helt parallell med linjestykket og linja her nede.